Inge Jarl han ringte meg. Hva skal du gjøre på 17. mai? Og da måtte jeg så sant si at jeg visste ikke helt. For vi hadde jo spilt inn 17. mai på forhånd. Så ruller går på TV og rundt omkring. Og mye av det jeg skal si i dag til dere, sier god der. Fordi at i dette annerledes året så får vi ikke være i lag. For vi skal huske på 1-metersregel, og så var det 2-metersregel, og så var det noe med 49 eller 50 personer, og så var det hele tatt. Og så ble det litt sånn løye, hvordan skal vi da klare å ha 17. mai uten korps og uten tog og uten isunger? Eller tog? Men jeg ser at på Kallevik Sør, der klarer dere å få dette til, fordi at dere står i sammen. Jeg sa her nettopp, det vi gjør i lag er alltid bedre enn det vi gjør alene. Det er korpset et godt eksempel på. Det er velforeningen på Kallevik Sør et veldig godt eksempel på. Når vi trommer sammen, så blir det det beste. I dette annerledes året der vi ikke kan få lov til å være så tett på hverandre. Og sånt har det vært denne våren, helt siden landet stengte ned. Og vi måtte være hjemme og kunne ikke gå på skole og ikke fikk vi gå i barnehage. Og alt ble litt rart. Vi hadde skole på PC og på iPad. Mamma og pappa de jobbet hjemmefra. Og i det hele tatt så skulle vi ikke være i lag. Vi får et språng på fjelltopper, det fikk vi lov til. Og jeg tror mange her har vært på Odnafjellet, i alle fall jeg har vært det i løpet av denne våren. For alle disse fine toppene vi har, for vi kan gå ut i naturen vår. Være i lag, og det å feire, og det å bygge det fellesskapet som dere gjør her på Kallevik Sør, med dette dere gjør i dag, det er fantastisk. Det er sånt vi liker å ha det i kommunen, det er sånt vi liker det skal være. Og jeg håper at rundt omkring i Tysvær så er det flere som gjør det som dere og lager til 17. mai-feiring, selv om vi ikke får lov å gå i tog. For 17. mai er tog. Bjørnstjerne Bjørnson han bestemte for 150 år siden, i dag at vi skulle gå i tog på 17. mai. Og så kom krigen, og så var det 5 år vi ikke fikk lov å gå i tog. Det vil si i 45 så begynte noen å gå i tog allikevel, så når det var 4 år uten tog. Ellers har vi gått i tog, for de har vært forbundet med 17. mai. Og der vi synger og roper høyt hurra, og der ungene går først og viser fremtiden for oss. Og så er 17. mai korps. Nå måtte korpset gå, for de skal ha en ny pop-up-konsert en annen plass. Og 17. mai uten korps, det er jo vanskelig å forestille seg, så heldig er vi som har frakkeier, skolekorps og alle korpsene i Tysvær som kan spille for oss. Og så er 17. mai is, og for meg er det jo pølser. Og når jeg vokste opp så var det pølser i brød, vi var ikke så vane med pølser i lumpa. Men det hørte med i min, der jeg gikk på skolen når jeg var liten. Og så er det at vi er fine kledde, vi er i lag, og vi har flagg, og vi finner på masse rare ting. Og når jeg ser rundt omkring, så skal dere ha masse sånne kjekke 17. mai-ting her, for det er 17. mai. Når vi ikke får lov å gå i tog, selv om jeg så toget dere ser, og jeg ble så glad, fordi at da klarte dere å få det til, og dere hadde alle disse avstandsreglene som vi skal passe på. Vi viser fellesskap, og vi viser brorskap, med å være litt sånn på avstand, det der, ikke stå tett i sammen, ikke kunne sitte tett på siden av hverandre, men vi er i lag. For vi feirer nasjonaldagen, vi feirer demokratiet, og vi feirer fellesskapet. Og så er 17. mai, ungene sin dag. Det er ungene sin dag, der vi virkelig lærer hverandre, og ser fremover, viser fremtiden, viser fellesskapet, frihet, likhet og samhold. Frihet for at vi kan leve fritt. Frihet for at vi, når vi nettopp feirer 8. mai, og markert frigjøringsdagen. Samhold fordi at vi utfordrer alle i Tysvær i dag til å besøke skolen sin og pynte på alt blir bra-plakaten. Om dere ikke har vært der, så jeg at plakaten på Frakkeia barneskole, den var begynt å få ganske mye kjekke, fine ting rundt seg. Så har dere lite å gjøre utover dagen, ta turen innom skolen, pynte denne plakaten, og hvis nok så kan dere følge med på dette på iPad og på en nettside som Tysvær kommune har, der du kan se hvordan dette her utvikler seg utover dagen.
Vi gjør dette fordi at vi vil at alle skal delta. Alle skal kunne være med, og alle skal være med og bygge opp om fellesskapet på denne her flotte nasjonaldagen, som er viktig for oss alle. Så er det jo sånn at i år så er det mer en gang, noen gang viktig at vi står sammen. Dette lille viruset som har satt hele verden på ende, som er veldig alvorlig, men som vi i Norge har klart etter beste evne å begrense for vår alles del. Og jeg tror at både i by og bygd og ung og gammel så har dette fellesskapet vist seg å være veldig, veldig viktig i år. Verdiene for 17. mai, verdiene for demokratiet vårt har vi med oss, og i dag på denne annerledes feiringen. Og så har jeg tro på fremtiden. Jeg må si at når jeg så alle husene som popper opp her på Kallevik Sør, så er det gledelig. Det er vekst, det er positivisme. Her skjer det saker og ting. Og håpet er stort for at vi snart skal få normalsamfunnet tilbake. Spørsmålet blir jo man da om Kallevik Sør vil til Frakkagjøre feire, eller om dere vil være her. I alle fall så viser dere i dag mer en gang at 17. mai vil vi feire, og vi skal være i lag, og vi skal stå i sammen. Og jeg har troen på at vi til neste år skal få lov å gå i tog. Jeg har tro på at vi skal kunne få gi hverandre neven, og jeg har tro på at vi skal kunne få gi hverandre en god klem. La oss også ta med oss at vi skal vise respekt for hverandre, men også vise respekt for seg selv. La oss vise at vi skal leve sammen og respektere at det vi mener, det vi tror og det vi sier og det vi er like viktig som alt annet. La oss vise hverandre omsorg og sikre mangfoldet, og la oss holde frem og feire 17. mai. Og i det så ligger det at vi også stanser all undertrykking som vi ser skjer i vårt land, i vårt samfunn, men også i verden. Dette må vi stå opp for i lag. Så jeg beslutter av med at det som er sagt, alt blir bra, alt skal bli bra, og vi må vise ta godt vare på hverandre. Det gjør dere i dag her på Kallevik Sør. Fortsett å feire nasjonaldagen. Gratulerer med dagen, og tusen takk for at jeg fikk komme her. Tusen takk.